montasjeleder på Moelven Limtre. Ansvaret mitt er jo å gjennomføre montasjen da. Så slik som jeg gjør det, så prøver jeg å se litt for meg hvordan vi skal gjøre jobben. Kalle inn og snurre en film opp i huet på meg selv før en ser for meg hvordan vi skal gjøre ting da. Ja, vi må gjøre jobben trygt og sikkert. Det verste som kan skje hvis noen skader seg eller ramler utenfor eller et eller annet. Første bygget var med på vikingskipet faktisk. På høsten i 91, tror jeg det var. Nei, det var en bratt læringskurve og mye interessant. Vi får søyler og bjelker med ferdigboret høl fra fabrikken i Moelv. Men all sammensettinga skjer på byggeplassen i Brumunddal. Når konstruksjonen er sammensatt, så løfter vi 4 til 5 etasjer i ett løft. Det er verre det som er gjort før også, men jeg tror nøyaktigheten på det som blir gjort nå er nok mye høyere enn det var før. Når det blåser på tårnet, jeg har hørt strekkreften, løftet på en søyle. Jeg har jo hørt både 500 og 700 tonn. Det er ekstreme krefter ute å gå, ikke sant? Det er et spennende prosjekt da. Artig at noen tør. Bygge verdens høyeste trehus i Brumunddal, liksom. Det er jo ikke akkurat verdens navle, selv om Brumunddal kanskje tror det, så det... Det er jo mange andre fine plasser å bygge et sånt tårn på, så jeg synes det er tøft gjort, faktisk.